Så vi må faktisk kaste loss og komme oss av gårde før vi kan... Hva lyder dere? Det er Andrea som koser seg med segler, tror jeg. Seb driver og kuker med segler. Jeg tror ikke det er Seb. Da. Slutt, Seb! Nei, men Seb flytta på seg! Kan vi bare sette loss for gruppen før vi flotte oss? Jeg tror vi har gått på land, men det er ingen som vil fortelle om det er et anker som er festens da, det er ikke synlig. Jeg har fjernet det nå! Ok. Ja, jeg tok det akkurat når du sa det. Det skiller altså bare... Dæven, det er karma det. Jeg gir opp, jeg blir igjen på det øyet.